akkurat nå så har vi noe som kalles drømprosjekt i media. Og i det prosjektet så kan vi gjøre hva du vil, så lenge det er innenfor 3 kompetansemål som vi kan selv bestemme. Og jeg har valgt å lage en liten film, og dette her er litt av filmen, og litt av det som skjedde bare en prosess. Dette er en av klippene i filmen. Og dette her er også det egentlig så ut. Går det bra med deg? Ja, det blir bare just påkjøpt av en bil, altså det går. Dette her er sånn. Det ser ut. Wow! Nesten ferdig. Wow! Det er en av scenene som er filmet, men som jeg ikke skal bruke. Dette her er forresten en sykeseng, som man kan se. Så har vi bare tatt et hvitt laken over den vanlige senga mi, som at det faktisk skal se ut som et sykehus. Gult. Det er jo hvitt, det er jo ikke gult.